Ok, folkens. Velkommen tilbake til Anti-Coach-podcasten. Vi er kommet til episode nummer 93, og i denne episoden så er dagens tema rett og slett det normale livet mer enn godt nok. Velkommen tilbake. Vi er kommet til episode nummer 93. Håper du har det bra der du er, og at håper du liksom er godt i gang med uken og har det fint. Vi er kommet til episode nummer 93, veldig hyggelig at du hører. Nå er det sånn at disse her podcastene heretter blir jo filmet, og det vil si at du kan gå inn på YouTube hvis du søker Anti-Coach på YouTube og finne podcasten filmet akkurat her i mitt studio akkurat nå. Så hvis du er interessert i det, sjekk det ut og trykk gjerne abonner, så kan du liksom følge med på det som skjer der. Er du først, håper jeg, er du inne her for første gang på denne podcasten og hører, skal du være hjertelig velkommen. I denne podcasten så snakker vi resett litt om alt mulig, resett, som angår livet, og dagens tema så er jo det resett, det normale livet. Vi må snakke litt om det i dag, fordi at vi er overeksponert for disse her ekstreme utgavene av hva et liv er og bør være, håper jeg å si. Men aller først så tenkte jeg rett og slett at hvis dette gjelder kanskje, det er en, hvordan skal jeg si det, nå stokker det seg, men det er en fyr jeg tenker du må følge på Instagram, som jeg har lyst til å anbefale, og det er min gode venn Espen Dahl. Og for dere som ser på YouTube, så får du han opp her. Men Espen Dahl på Instagram, ja, hvorfor skal jeg følge han? Rett og slett fordi at han er en veldig bra fyr, nummer én. Nummer to, han har rett og slett opprettet en Instagram-konto for første gang i sitt liv. Det vil si han har lastet ned en app på telefonen sin for første gang i sitt liv. Espen Dahl, han tar oss med via sine videoinnslag på sin Instagram-konto, så tar han oss med inn, og vi får se hvordan han har det. For Espen Dahl, han har OCD, og han er en fantastisk formidler. Han deler sett daglig litt fra liksom, sitt liv, det han står i, utfordringer som han kommer opp i, og som på en måte han må jobbe med det og kjempe med, men han gjør det på en fantastisk munter og fin måte, og dagens anbefaling er sett Espen Dahl på Instagram. Så er det sagt, i dag så må vi rett og slett snakke litt om, vi må snakke litt om det normale livet, og at det er egentlig mer enn godt nok. For jeg vet ikke hvordan du ser på dette, men mitt inntrykk er at det er så, hva skal jeg si, det er så utrolig mye som hele veien, hva skal jeg si, forteller oss eller minner oss på at det er det litt sånn ekstraordinære, det der litt sånn ekstreme, det som på en måte ikke tilhører, hva skal jeg si, folk flest, og det livet på en måte er det liksom vi må på en måte sikte etter, ikke sant? Og det er ikke sikkert du bryr deg så mye om akkurat de tingene, men poenget er liksom, vi er nå eksponert for det hele gjengen uansett, og at det vi på en måte har, eller det vi, det er ikke godt nok, ikke sant? Så jeg tenkte egentlig, det å rett og slett snakke litt om det normale livet, det er mer enn godt nok. Og hva er det normale livet? Og det er jo farlig å si det. Men nå mener jeg liksom det der, det livet som på en måte ikke når avisoverskriftene da, eller det livet som på en måte ikke er, hva skal jeg si, det der som alle snakker om, det hverdagslivet, rett og slett. Det livet som på en måte er helt, helt ordinært. Sånn som mitt liv. Er det et forsøk på å snakke opp ditt eget liv, Andreas? Ja, det er kanskje det. For noen ganger så tenker jeg liksom bare, for min egen del, altså, ok, det du holder på med, det du har, det du driver med, eller det liksom, er det bra nok, ikke sant? Eller burde det vært mer fancy? Burde det vært liksom mer, håper jeg si, burde du liksom siktet høyere, ikke sant?
Og så har jeg noen ganger tenkt, ok, hva hvis jeg prøver det? Og noen ganger så går du litt på, ikke sant? Og du tenker at, ok, du må prøve å være mer enn det du er. Det er jo sånn vi er mennesker, ikke sant? Men så er jo kluet, tror jeg, at så er jo poenget det at for min del i hvert fall, så må jeg bare kjenne at mitt du kommer til kort da, rett og slett. Og det er fanlig strevsomt hvis man skal liksom jage et eller annet sånn ekstraordinært hele veien, ikke sant? Altså, mitt liv er forbasket vanlig. Det er, ja, men det, altså, det er rett og slett helt, helt ordinært. Det er vanlig, det er opp om morgenen, prøv å liksom, det er jo liksom, altså, mitt mål om morgenen, det er jo liksom, og, sånn, nå er jeg to barn, ikke sant? Og det er jo å skape en OK start på dagen, ikke sant? At vi kommer oss i gang, og at vi liksom, alle venner når man går ut døren, ikke sant? Veldig store mål. Og liksom komme i gang med arbeidsdagen, gjøre greiene sine, skape liksom en hverdag som på en måte er fin, da, der du gjør på en måte disse ordinære tingene med jobb, og du har avtaler, du gjør greiene dine, du produserer tingene dine, du gjør liksom dette her vanlige. Og noen ganger så tenker jeg, er det nok? Holder det, liksom? Bør det liksom, hvordan liksom løfte det noen hak, da? Er du med? Hvordan liksom få ting til å på en måte skje enda mer, ikke sant? Og så tenker jeg, vet du hva, jeg tror min filosofi i hvert fall er at det normale livet er mer enn godt nok. Og hvis jeg skal på en måte tenke sånn, ja, men hva med liksom målene dine? Skal ikke du ha mål? Skal ikke du ha drømmer? Skal ikke du ha visjoner og alt det der? Jo, men det har jo jeg. Men det er, hvis du ser på det sånn, hva er liksom mellom meg og målet? Hva er mellom meg og deg, håper jeg å si, deg og målet, drømmene dine, visjonene dine? Hva er liksom mellom der? Jo, normale dager. Det er jo det koker ned til. Normale, vanlige dager. Fordi det er jo liksom det som må fylles i det gapet mellom deg og målet ditt. Normale dager. Gjøre de normale dagene. Gjennomføre. Ha rutiner. Kommer deg opp. Kommer deg på jobb. Kommer deg på studiene. Levere på avtaler. Og så videre, og så videre, og så videre. Altså på en måte skape det. Nå snakker jeg varmt om det. Fordi at jeg mener at det er viktig da. Fordi at det er liksom ikke, det, noen ganger så kan man få et inntrykk av at dagene må være eksepsjonelle. Nei, de skal ikke være det. De skal være hverdager. Og disse hverdagene er det som på en måte tar oss til det målet eller i den retningen man ønsker da. Og derfor jeg sier, i stedet for å snakke ned på en måte det, så tenker jeg, vi må jo heller snakke opp disse dagene her. Så disse vanlige onsdagene, kneipredagene, ikke sant? Det er jo liksom de som gjør at vi kommer oss videre. Det er jo på en måte gjøre tingene sine og følge opp avtaler og på en måte ikke kutte svinger, ikke sant? Men gjøre greiene. Hvorfor? For det bygger karakter da. Så når du en dag, og tenker jeg liksom sånn da, når man en dag står der og du er på en måte, du har nådd det målet, eller du har nådd den drømmen, eller det målet, og så videre, så har du på en måte ryggrad til å stå i det, og på en måte du har bygget, det er liksom ikke, det blir ikke bare en døgnflue, skjønner du meg? Altså det blir ikke på en måte bare noe som på en måte sier puff, og så er det vekk. Du har liksom bygget over tid noe solidt, et godt fundament du på en måte står i, sant? Og jeg tenker noen ganger så må vi tenke liksom, og på en måte snakke opp det der ordinære, snakke opp det der vanlige. Fordi at det er liksom, det er jo det som er hele, det er jo det som er dagene våre, det er jo det som er livet vårt da, rett og slett. Er du med? Så for min del tenker jeg liksom nå at, ok, greit, hva gjør vi med det? Hva gjør vi med de vanlige dagene våre? Hvordan liksom håndterer jeg disse? Altså for min del, altså, nå sitter jeg her og gjør podcaster, og på en måte gjør de greiene. Jeg kunne vært hjemme akkurat nå, for nå er det liksom på tidlig kveld, men nå har jeg vært på jobb i dag, går ned igjen og gjør greiene, fordi at du liksom, det er det det krever, ikke sant? Altså, du skal, håper jeg si, gjøre de tingene, for min del i hvert fall, denne podcasten eller sånn, og på en måte med den innsatsen og med de tingene, med det målet jeg har,
så er det fordi at jeg tenker at, eller da tenker jeg liksom at da må jeg gjøre det som kreves, ikke sant? Og for akkurat nå så handler det om at jeg må stokke dagene mine, eller på en måte timene jeg har i løpet av uken. Hvordan kan jeg liksom gjøre det på en god måte sånn at jeg får gjennomført de greiene? Altså, jeg sitter her, det er jo hyppig. Altså, man gjør jo det fordi at man tror på det, men samtidig så er det jo, det er jo på en måte hverdagsrutinene mine. Det er jo på en måte det der, det er jo det som på en måte gjør at jeg har hverdagsrutiner som gjør at, ok, det ble en episode i dag også. Er du med meg? Det ble noe i dag også. Ikke fordi at jeg liksom føler at det er en eksepsjonelt bra dag. Og liksom nå har jeg noe melde som er helt ute av en annen verden. Nei, fordi at det er liksom rutinene, det er det du gjør, og så bygger du, ikke sant? Derfor har du kommet til 93 episoder nå, Andreas. Er du med? Det er derfor på en måte ting skjer, fordi at du holder deg til hverdagsrutine. Du holder deg til det du driver med. Du gjør dine greier. Du på en måte bygger steg for steg og gjør greiene dine. Og jeg er ekstremt glad i de dagene, rett og slett. Jeg mener at det er jo der hele hemmeligheten ligger. Det ligger ikke noe, fordi at jeg noen ganger kan man tenke, ok, er det fordi at man er liksom ekstremt begavet, eller noen sier de har så enorm arbeidskapasitet. Jeg tenker jeg er et slags sånn gjennomsnittsmenneske, men jeg er ganske, kanskje jeg er litt sta da, på en del ting som jeg vil, og på en måte holder koken på det da. Og det tror jeg på en måte betaler seg da. Det er jo det som er klue. Det betaler seg i at du på en måte får på en måte beveget greiene dine steg for steg fremover. Så ikke snakk ned, tenker jeg, disse hverdagsgreiene. Ikke på en måte ta det ned og på en måte tenke at det er liksom ikke noe å snakke om de tingene du har. Jo, visst er det det. For min del er det i hvert fall det. For det er det livet jeg har. Så jeg tenker, jeg vil snakke opp disse dagene. Jeg vil snakke opp dette livet jeg har. Og disse dagene som både du og jeg har, som er helt ordinære. Fordi de er viktige. Det er liksom, det der på en måte, tenker jeg, hele magien ligger. Så mine venner, episode nummer 93, det normale livet er mer enn godt nok. Så håper jeg du har det fint, og at vi høres igjen i morgen. Klikk deg inn på YouTube, AntiCoach, og søk opp og trykk abonner, eller på der du hører podcast, og trykk gjerne abonner. Så høres vi igjen i morgen. We'll be right back.